ikke alle få alt det de fortjener? Hvorfor kan ikke alle få lov til å si hva de mener? Hvem er vi egentlig? Skulle trodd at alle bare ville gli forbi for å se på det som skjer her i verden nå. Jeg orker ikke mer, det må du forstå. Noen er rike, mens andre er ikke. Hvorfor mener mennesker at de er så like? Hva skjer med verden? Alt blir forbi. Hvem styrer ferden? Jeg spør meg, hvem er vi? Men det viktigste her i dag føler jeg er å bare kunne ha det bra med deg selv og andre rundt deg, som liker deg som akkurat den du er, som ikke bryr seg om at alle andre mener du er sær, og som egentlig ikke vil at du skal være der.